Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Malones og Jomis, i Diego Ramibe, Mosotevas, i Vespatis, Jesus Kristus. Hellige Gud, vi er samlet for ditt ansikt, for å møte din kjærlighet og sannhet. Send oss din ånd, og gjør oss åpne for det du vil gi oss. La ditt ord slå rot i våre hjerter, så Kristus lever i oss, og vi blir ett i deg, og tjener deg i alle ting. Amen. Det står skrevet i evangeliet etter Johannes, kapittel 21. Jesus åpenbarte seg enda en gang for disiplene ved Tiberiasjøen. Det gikk slik til. Simon Peter, Thomas, som ble kalt Tvillingen, Nathanael fra Kana i Galilea, Zebedeus sønnene og to andre av disiplene hans var sammen der. Simon Peter sier til de andre, «Jeg drar ut og fisker.» «Vi blir også med», sa de andre. De gikk av sted, steg i båten, men den natten fikk de ingenting. Da morgenen kom, sto Jesus på stranda, men disiplene visste ikke at det var ham. «Har dere ikke noe å spise, barna mine?» sa Jesus til dem.
Nei, svarte de. Kast garnet ut på høyre side av båten, så skal du få, sa Jesus. De kastet garnet ut, og nå klarte de ikke å dra opp. Så mye fisk hadde de fått i garnet. Disiplen som Jesus hadde kjær, sa da til Peter, det er Herren. Da Simon hørte at det var Herren, bandt han kappen om seg og kastet seg i sjøen. De andre disiplene kom etter i båten og dro garnet med fisken etter seg. De var ikke langt fra land, bare omkring 200 alen. Da de var kommet i land, så de et bål der, og det lå fisk og brød og gløgg. Kom hit med noen av de fiskene dere fikk, sa Jesus til dem. Simon Peter gikk da ombord i båten og trakk garnet i land. Det var fullt av stor fisk, 153 i alt. Men enda det var så mange, revnet ikke garnet. Jesus sa til dem, kom og få mat. Ingen av dem våget å spørre ham, hvem er du? De visste at det var Herren. Så gikk Jesus fram, tok brødet og ga dem. Det samme gjorde han med fisken. Dette var tredje gang Jesus åpenbarte seg for disiplene, etter at han var stått opp fra de døde. Slik blir det hellige evangeliet. Apostelen Paulus, han stiller et spørsmål til sine venner i Korint. Hva er troen verdt om Jesus ikke er stått opp? Og vi kan gjerne variere det her spørsmålet videre. Hva har vi som kristne i dag for tro om ikke Jesu oppstandelse var sann? Hva er kirka verdt? Hva er gudstjenesten om ikke Jesus er stått opp? Den danske salmedikter Grundtvig holdt gudstjeneste en søndag i påsketiden. Han gikk opp på prekestolen og så utover et fullsatt kirkerom. Lenge sto han der, den gamle presten, dikteren, pedagogen og en kjempe i det danske åndsliv. Så sier han noe slikt som det her, og jeg leste det i norsk oversetting, jeg er dårlig på dansk. Dette er ingen kirke, men et mausoleum over en død tro. Her har tvilens og vantroens mark og maur fortært troen. Alt som er tilbake i dette mausoleet er et minnesmerke om det som var, for den levende tro finnes ikke lenger her. Grundtvig beskrev kirka som et mausoleum, et gravkammer, et livløst rom. Ikke fordi det ikke fantes mennesker der, men fordi troen på den oppstandende ikke fantes blant dem som satt der. I dag skuer jeg utover tomme benker her i Ytterøy kirke. Her er ikke mange troende. Og vi vet all hvorfor. Kirka er ikke død. Kirka er ikke et mausoleum. Troen er ikke død. Det er tomt her, fordi mennesker ikke får samles i Guds hus for å feire oppstandelsen. Og det er trist. Men det som Grundtvig snakket om, er enda tristere. Grundtvig ville ikke ha vært den kjente Grundtvig om han ikke hadde mer å si. For hans visjon av kirka var noe ganske annet enn et mausoleum. Derfor fortsatte han i prekena si omtrent på denne måten. Kirken uten oppstandelsestroen er et mausoleum. Men når troen på Jesu oppstandelse gløder og lever i hjertene og i menighetens lovsang, da blir dette mausoleet forvandlet til et kirkerom. Da oppstår menigheten som fra.
fra de døde. Da kommer den levende Jesus Kristus gjennom ord og sakramenter med alle sine gaver. Det Grundtvig her beskriver er selve vendepunktet i den kristne gudstjeneste feiringen. Og det som forvandler kirka fra å være et mausoleum til å bli en levende menighet. Hva er da en levende menighet eller en levende kirke? Det er ikke veggene, det er ikke arkitekturen, og heller ikke liturgien, den automatiske gjentagelsen av gamle formler i handlinger og ord. En levende kirke er i menneskenes hjerte. Det er i Jesu nærvær hos hans troende at kirka lever. En kirke som lever i Jesu oppstandelse er en lovsengende kirke. Og for Grundtvig så er påske og pinse flettet sammen. Det var tale om hjertet som brant og tunger som glødet. En kirke som levde i trua på Jesu oppstandelse, er en kirke hvor Jesus selv er nær. Det er en kirke som ikke er bygget i tre, stein eller stål, men en kirke som er bygget innifra av levende steiner og hjertet som tror. Jesus Kristus er oppstått og lever i oss og mellom oss, selv om vi ikke er samlet i kirkerommet. Vi har hørt Johannes evangeliets kapittel 21 fortelle om tredje gangen Jesu møte med disiplene. Tenk deg nå at du skal male dette bildet av Jesus på stranda og disiplene i båten ute på sjø. Tidlig morgen, solstrålene har begynt sitt spill i vannet. Åsene omkring er badet i lys. Jesus står inne på land, disiplene er ute i båten. De er sulten og trøtt. Da hører de Jesus stemme. Har dere noe å spise, barna mine? En vakker setning. Sagt til sultne, trøtte og sorgfulle disipler. Han kaller dem barna sine og spør om de har noe å ete. Så ber han dem om å kaste ut garnet igjen. Disiplene adlyder Jesu ord, og nå får de så mye fisk i garnet at de ikke klarer å dra det opp. Det er slik det er å møte den oppstandende Jesus. Det er å gå fra tomhet til fylde, fra sorg til glede, fra fravær til nærvær. Evangelieteksten gir oss et øyenvitne bilde av et møte med den oppstandende Jesus. Fortellingen har en bevegelse fra tomhet til fylde. Fra tomme garn til fulle garn. Fra nattens mørke til bålet på stranden. Fra Jesu fravær til hans nærvær. Bildet av Jesus på stranda, med sitt enkle spørsmål av godhet og omsorg, som et lys omkring seg, er så vakkert at vi alle kan ta det med oss og bære det med oss videre i påsketiden. For bildet har dagens budskap i seg. Jesus venter på oss med sin omsorg. Om ditt liv er tomt, kanskje sorgen er stor, han venter på deg på stranden. Har dere noe å spise, barna mine? Kanskje er tida som vi nå har levd i og lever i, mer preget av tårer. Kanskje er redselen nærmere under huet nå enn før. Kanskje kjenner vi ofte på håpløshet. Kanskje har sorgen
kasta sine skygger innover livene våre. Nå skal vi høre han som står på stranda. Kom til meg, alle dere som strever og har tunge byrder. Jeg vil gi dere hvile. Ære være Faderen og Sønnen Hellige Ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Du kjenner oss og elsker oss. Hjelp oss til å ta vare på hverandre og på alt det du har skapt. Seiret over døden og det onde. Du er vår venn og vil være med oss alle dager. Takk for at vi får være trygge hos deg. Vær hos alle som er ensomme og redde. Lær oss å være til stede for hverandre. Hjelp oss å kjempe mot undertrykkelse og urett. Styrke så vi kan stå sammen. Du har kalt oss til å være din kirke. Kom til oss med dine gaver og hjelp oss til å være lys og salt i verden.
i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.